bryter foran. Flott Høydal, som har hatt fine inngripene I dagens kamp. Kan ikke gjøre noe med målet. Grødem. Innlegg mot Skartun. Hvordan Fokstad får slått inn. Och så skjuter det! Skåring för Ulkisa som mellan sig på igen I uppgöret. Michał Pawlik med sin första skåring. Stoppet vann, inlägg kommer, första stoppet. Ett skjut av Pawlik. Tvers over, har ikke kontroll på den andre. Så bruker de for
rette plass. Missa ball over Hammarsland. Nå kan Pavlik kjøre I gang igjen. Inn I 16.